Mitt navn Kentaro, jeg på utveksling i Italia, og som du sikkert kan forestille deg, så studiehverdagen min her litt annerledes fra den i Trondheim. Neste uke så har jeg 3 eksamener, så det kan bli en utfordring. Så nå er jeg på vei til en kafé for å lese litt. Din opplevelse med utveksling vil variere alt etter hva land du drar til, hva studie du går, og til og med hvor langt du kom til studiet. Men en ting som gjelder ganske generelt er at du kan ofte velge andre fag enn de NTNU nødvendigvis tilbyr. Og det føler jeg er en ganske kul og verdifull erfaring. Så, dette her er hybelen min. 3.200 kroner i måneden. Ganske basic, ser ut som et fengsel utenfra, men den har alt de trenger, så jeg er ganske fornøyd egentlig. I alle fall med tanke på at det er mange som har slet med å finne bolig i Padova. Så har vi en balkong her ute også, som er ganske nice. Og klatreskoene mine står ute permanent, for det har jeg helt ubeskrivelig stank. Du aner ikke, det er helt ufattelig. Hi Oba, should we have some tea afterwards? Yeah, sure. I'll send a message to Imke. Så jeg bor altså med den franske duden som skal ta hele den toårige mastersen her. Og vi er blitt gode venner med ei fra Nederland, som er her et halvt år. Og jeg skal være her et helt år. Så utveksling kan altså ha forskjellige varigheter. Alt etter hva som passer de best. But anyways, yeah, Imke, it's kind of sad that you're leaving us next month already. Yeah, it is kind of sad. Fordelen med å være på utveksling i en lenge periode, tenker jeg jo selvsagt er at du har mer tid til å utforske og bli kjent med landet. Og bli vane med skolesystemet, sånn at du kan få mest mulig utbytte av den. På tide med eksamen nummer 1. Ja, og den største forskjellen for meg mellom NTNU og her føler jeg er arbeidsmengden som kreves. Dette semesteret hadde jeg noen gruppeprosjekter, men ingen lekser eller ukentlige innleveringer. Så jeg dro bare på forelesningene, som heller ikke var obligatoriske. Men alt dette her gjør egentlig bare at jeg ikke helt vet om jeg har forstått og husket det som blir sagt, eller om jeg bare sitter og hører på. Så jeg trodde jeg aldri skulle si det, men alt i alt så savner jeg faktisk litt innleveringene som vi hadde på NTNU. Fy søren, det var deilig å bli ferdig med eksamen, ja. Det gikk bedre enn jeg trodde faktisk. Fagene dette semesteret var overraskende enkle i forhold til det jeg er vane med. Men jeg vet at noen av de norske vennene mine hadde et tøffere semester, og jeg vet at neste semester kommer jeg til å ha mye tyngre fag. Men det tenker vi ikke på nå, for nå skal vi på en dagstur til Chioggia, og det er ganske nice at vi kan reise utenfor den travleste sesongen. Yeah! Fordelen med færre obligatoriske opplegg er at det har en enorm frihet og fleksibilitet. Og fleksibilitet, det er kjekt å ha på utveksling. Jeg får plass til å bli med på ting, spontant, uten at det nødvendigvis går i veien for studiet. For jeg kan liksom alltid tukle litt på ukeplanen og finne tid til alt. Hey, kiddo. Hey, daddy. And it felt so right. Eventyret fortsetter med en 4 dagers tur til vakre Cinque Terre, og vi har vært så heldige med å ha skaffet oss en relativt billig, men fortsatt skamfin Airbnb. Altså, jeg gikk rett fra videregående til universitetet, ingen friår. Jeg var ganske gira på å bli student, og jeg angrer ikke på valget, men jeg må si, etter 3 år som student, så er det ganske friskt å kunne kjenne på en helt ny hverdag. Jeg føler at jeg lever et helt annet liv her. Jeg føler på en eller annen måte så er dette her det friåret jeg aldri tok. Og jeg skal nyte det for alt denne verden skal se deg. Noen folk drar, men noen folk blir, og nye folk kommer neste semester. Og jeg gleder meg ekstra mye til de kommende månedene, for jeg får oppleve den italienske våren og sommeren.
Og jeg har hørt studentlivet i andre semester er noe helt annet.